med Otto Nilsen som programleder. For en tid siden kom det en ung bergenser opp på kontoret for å snakke med meg om en idé han hadde til et program. Han hette Agnar Jøen og var ansatt i Bergens Tidende og var bypatriot. Det gjaldt et sjeldent jubileum, sa han. Det var 20 år siden Bergens munnspillorkester ble opprettet. Jeg svarte da som sant var at private jubileer vanligvis ikke ble markert ved programmen i kringkastingen hvis det kunne unngås. Men til det svarte han at det var svært lite privat ved Bergens munnspillorkester i det hele tatt. Tvert imot, sa han, de var hele Bergens erklærte yndlinger og felles eie. Jeg svarte da at selv om Bergen er Norges morsomste og peneste by, så er den ikke hele Norge, og at det noen guttunger foretok seg for 20 år siden i Bergen, neppe hadde noen interesse for resten av landets lyttere. Han parerte og kom med et nytt angrep hvor han ramset opp en del navn. Kjente navn i musikerkretser, i showbusiness og på andre felter. Og jaså, sa jeg, var han med i Bergens munnspillorkester? Og han? Ja, men da så, vi har nemlig planer om en programserie på nyåret som skal hete Hvor er det blitt av dem? Det var meningen å starte med guttetimens orkester som Leif Rustad i sin tid opprettet og dirigerte i midten av 30-årene. Men vi kan like godt begynne med Bergens munnspillorkester, så blir det ikke så langt unna jubileumsdagen allikevel. Det var unge Jøen fornøyd med, og reiste tilbake til byen sin og begynte å sende meg magnetofonbom og opplysninger. Det lot til at det hele begynte i et lite grønt hus for Mand på Nordre Nøstekai, et lokale som ble valgt ene og alene av akustiske hensyn. Her møttes en liten flokk 20 gutter iført munnspill og optimisme og en musikalitet utover det vanlige, og øvte og trimmet og trimmet og øvte, og ut fra det lille grønne hus strømmet livlige toner ut over Nøstekai.
Etter hvert steg guttenes krav både til seg selv og til sine omgivelser. De fikk snust opp et gammelt fabrikklokale som de annekterte. De var allerede såpass mye kunstnere nå at de totalt neglisjerte husleie og lignende verdslige bagateller. De hadde for øvrig ingenting å betale husene med heller hvis det spørsmålet eventuelt skulle bli reist. Ikke ennå i alle fall. Ikke før den store dag da de troppet opp i kringkastingen og prøvespilte og ble antatt til guttetimen, den tids ungdomsprogram. De fikk runde blanke penger for å spille munnspill. De fikk honorar. Og ikke bare det. Avdelingssjef Medelhopp ved Bergens kringkaster sørget for å skaffe dem skikkelige instrumenter fra utlandet, og da ble det sving på det store hjulet. Det ble jobber og engasjementer på basarer og tilstillinger og endelig kontrakt som eget nummer i en revy på den nasjonale scene. Det ble suksess som spurte svitt og bredt, og resulterte i et tilbud om 14 dager på Regnbuen i Oslo. De ble der i 4 måneder. Hovedstadens forvente restaurantpublikum kapitulerte betingelsesløst da den fornøyelige banden stormet ut på gulvet så filmene slang og satte i gang og lekte togtur til Amerika med lille Kurt som vokalist. Men hva er en hovedstads erobring for unge, fremadstrebende kunstnere? København lokket også, og på nasjonal skala landsbyen Lorry la de københavnene for sine føtter. På repertoaret hadde de all slags musikk, til og med Grieg. Men det var nok rytmemusikken de behersket best for en tro. I alle fall står de i framhevet i danske avisutklipp fra den tid at den evige unge tigerjakta, Tiger Rag, var et av landsnummerne. Ha ha ha.
Og det var litt historikk om Bergens munnspillorkester. Så er det på tide å kikke litt på disse musketerene 20 år etter. Et av de navnene Agnar Jøen nevnte var Reidar Bø. Og jeg har bedt Reidar om å hjelpe meg med mikrofon som tolk ved presentasjonen av de guttene vi har fått samlet sammen her i studio. Reidar Bø er, som man vet, gramofon og radioartist, spiller gitar og bass foruten munnspill og slår tromme, etc. Dessuten er han brennende interessert i spørsmålet om mellomfolkelig forståelse, og har gjentatte ganger tilbudt seg å gå i brodden for å få opprettet et norsk konsulat i Bergen. Ikke sant, Reidar? Akkurat. Du, her har jeg fått utlånt noen kritikker og fotografier fra Danmarksturen deres. Ja. Og sånn så dere altså ut den gangen da. Sånn så vi ut den gangen, ja. Mhm. Men nå ser det jo tydelig hvordan de ser ut nå. Ja, jeg kjenner for øvrig igjen ansiktet ditt på dette fotografiet, Reidar. Takk for komplimentet. Ja, det skal du ikke være så sikker på. Du hadde aldri den gang et av de største ansiktene i Nord-Europa, ser jeg. Hør her, det står her i kritikkene om en festlig liten dirigent dere hadde. Danskene kalte han for Norges Mikroni. Hvem var det? Han hette Arne Vassen. Sitter han der? Ja, her sitter jeg. Er det du som er den lille, lyse, snille gutten på bildet? Jeg blir større nå. Jeg ser det. Hva er det du har foran der? Er det Mave, det? Det er noen som har fått i med. Jaha. Var du også fra Møstekaja, da? Nei, jeg var fra Skuteviken. Fra Skuteviken, ja. Er det noe annet, da? Det er på en helt annen kant. Ja, det ligger på en helt annen kant. Det vil si, altså, vi fikset den over fra Skuteviken til Nøste. Så det heter på fotballspråket. Uten å spille overgangssyn, da, vel? Ja, det var bare et munnspill. Og han ble dirigenten deres, altså. Har du fortsatt i showbusiness nu, eller? I privat yrke? Nei, jeg har begynt i borgerlig yrke, ikke? Har du det? Ja. Du forsøkte ikke en gang på show? Jo, jeg driver sånn, privat sånn. Mhm. For å hygge andre mennesker. Jaha, men ikke profesjonelt, altså. Aldri vært med på det? Jo da. Jeg debuterte på Nasjonalscene i Bergen. Hva sånn da? Visesanger, eller? Ja, jeg sang en vise som heter Avisvisen. Kan du huske den? Ja, den husker jeg, for den har jeg sunget mange en gang. Ja, men da får du ta noen instrumenter der, Karl, og så lage et kompeband til henne, og så... Ja, da. Ja, det kan du det. Det skal vi gjøre, ja. Får vi høre på avisgutten. Ja. Avisa, bensin, oppenblad, og vei, da blir det dagen avisa! Mitt navn Peder Helle, og alle kjenner meg. De kaller meg for Pelle, det navnet liker jeg. På hjørnet jeg velkjent av alle og enhver. I flere gater som kretser man hører denne her. Skal jeg henge sine aftenbladet av Veidavlad? Bare de gjøre vel, kjøp avisen i kveld. Alt som skjer i verden koster bare de gjøre vel. Kjøp avisen med på veien hjem i kveld. Når verden står på ende, og folk går trist omkring, og tenker hva det hender, blir krigen satt i sving. Da gjør jeg fin forretning, geskjeften den går fin. Jeg sønger ut min setning, du kjenner melodi, for skal i vergen stine aftenbladet og veiderblad. Bare de gjøre vel, kjøp avisen i kveld. Alt som skjer i verden koster bare de gjøre vel. Kjøp avisen med på veien hjem i kveld.
Og ulykker som hender, det er vel fine kål. Og husene som brenner, og retning og mål. Men greiest av de alle, det syns de alt for leg. Var de som gjorde skandaler, de brakte myntet meg. For skal de merke sine aftenbladet av Einarblad. Bare til gjøre vel, kjøp avisen i kveld. Alt som skjer i verden koster bare til gjøre vel. Kjøp avisen med på veien hjem i kveld. Og mandagen er sporten, det viktigste av alt. Og plyndringer i porten, og kurser som er fall. Når pengelotteriet sin teknisk liste står, så slipper jeg å si det, som jeg har sagt i så mange år. For skal det være Stine Aftenbladet av Eiderblad. Bare til gjøre vel, kjøp avisen i kveld. Alt som skjer i verden koster bare til gjøre vel. Kjøp avisen med på veien hjem i kveld. Du, Reidar, ja. Det var han som sang da, det var Arne Aase. Men han som sang solo i Penny Serenade, jeg la merke til navnet Lille Kurt. Det er ikke din partner i det, vel? Jo, det er Kurt Foss. Det er alt det som sitter der. Det er Lille, lille Kurt. 87 kilo på strømpelesten. Og alt det har jeg dratt på i 15 år. Ja, men så ser du sliten ut, Dogget. Ja, for Reidar. Du, når begynte dere å etablere det som duo? Det var i 1945. Det første engasjementet vi hadde, det var på Høyfjellshotell. Og der oppe da spilte vi og sang litt da, vet du. Ja, det ble så stille her. Det er forbudt å snakke østlandsk, Kurt. 5 kroner i mølla. Du, hva var det du sang? Vi begynte med en ting som heter Fjellveivisen, som er skrevet av Virs Jensen. Den lå jo i grunnen ganske nært, og sånn vi drev og sang litt på dette hotellet, og gjestene syntes dette var veldig moro. Ja. Og siden så har vi da tatt opp den på grammofon. Ja, jeg har hørt den diverse ganger, men jeg tror det var absolutt å høre den en gang til, hvis dere gidder. Ja, selvfølgelig. Det var en aften da jeg gikk ut et Sandviken med trikk. Det var en sommerskveld, og månen skjen så blidig. Jeg tenkte på kun den tur jeg ville gå. Men han endte akk så svinaktig utidig. For på fjellveien der sto en endig pike lill og lo. Hun var storskjønn, så jeg tenkte du får frette. Jeg gikk hen og ta så stå. Kveld må koska turen stå. Er du også ut og går på byens beste? Ak, men hun, ja, hun var god. Tenk, hun så på meg og lo. Og sa gå hjem igjen og si du har ikke vært her. Men da følte jeg på stand at mitt hjerte kom i brand. Da forsto jeg hva de kaller elskovssmerte. Og så gikk vi arm i arm, elskovsfluen brente varm. De er underlige armor sine piler. Og så kjøtte jeg hinn og ko, der et minnesmerke står. Med en innskrift husk at hesten trenger kvile. Men jeg skal si hun var ikke ty. Da vi kom til Bellevue, da for treskheten hinner ut i barmen. For en sjømann der hun så, han var bort fra Laksevåg. Han sto og firte med et handnogel i armen. Falske liv forlot hun meg, sa farvel og takk for seg. Og gikk med han, ja det var nok å bære kryar. Og mitt arme hjerte fikk akkurat et dolkestikk. For tenk hun lo ut av meg da hun gikk den slya. Først bestemte jeg meg til dø, til å gå i dypen sjø. Men etterpå bestemte jeg meg til å la være. Å du fagre falske venn, mån vi treffes mer igjen. Men på fjellveien der går jeg aldri mer.
Ja, og siden så slo dere på å lage musikk til våre lyrikere, gjorde dere ikke det? Jo, vi har laget musikk til en rekke av lyrikerne. Herman Wildenvei blant annet, det er jo kanskje litt pretensiøst, men i hvert fall så har vi gjort det, og det har falt heldig ut. Men... Ja, Påske Aasen også vel? Ja, Påske Aasen og André Bjerke, André Bjerke og Gunnar Reis Andersen. Men den som ligger oss nær der, får vi vel si, det er jo Jakob Sande som man sikkert har skjønt. Ja, på grunn av språket, vi er med antall. Ja, det er jo vestlandsbetont, og vi føler oss liksom litt hjemme der i hensens dialekt. Og. Den som jeg er spesielt glad i av sandetingene deres, det er denne Kleppe-Marit. Det synes jeg er en søt og riktig melodi på det lille dikte. Jo, vi er skrekkelig glad i den selv, så... Ja, så da er det bare en ting å gjøre, da. Vi får ta den også. Ja. Kleppe-Marit og Kleppe-Skare hevgar med hus på ku og sau. Og hest på stallen og geit på tallen og litt på bankbok i evoau. Og Kleppe-Marit og Kleppe-Skare ho hev ein friat på kvar en ting. For å ta lokkar så store flokkar på fria føtta til Kleppe spring. Det spring nu massen fra myra plassen som handlar hästar och bele kyr. Och Rasmus bakar och Per skomakar som skaffte stövlar och springskor syr. Och när det lider till nattetider då frejsar alles till lucka dem. De smett och smygar och lure ligor men allesamman käm like när. La da da di dum da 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 di da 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 di da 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 di. La da da di dum da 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 di. For Kleppe-Mare, fra Kleppe-Skare, hun elsker presten i Fredrik Hjelm. Hun kan ikke få han, og tenker på han, med sorg og saknad. Varenda kveld. Ja, bravo! Jeg får hilse på resten av guttene også her, Ivar. Ja, vi får begynne med gjestene som er kommet med toget fra Bergen. Ja. Og den første han heter Rangtor Larsen. God dag. God dag. Hva ble det av deg da? Jo. Jeg holder meg hjemme på Berget. Jeg driver i musikerbransjen og spiller for tiden på Stjernesalen og i divisjonsmusikken. Fint. Og du, Leif Nygaard, er det deg vi kaller Lyne? Hva? Svarer han ikke? Nei, det tar sin tid. Ja. Hva ble det av deg? Nei, jeg har mitt arbeid i Bergets tiden. Og så spiller jeg da bass sånn av og til på sånne løsjobber. Jaha. Ja, velkommen. Og neste mann? Neste mann, det er Lars Lærvik, han sitter her. Ja. Så snur litt på spørsmålet og spør deg, hvor er jeg blitt av deg? Ja, jeg bor jo her i Oslo da. Nærmere bestemt Oppegård. Ja, og driver med hva? Og så, for tiden så går jeg på konservatoriet. I den hensikt å ta kordirigenteksamen. Jaha. Du interesserer deg bare for sang, du altså? Ja, jeg spiller jo klarinett. Og du gjør det, ja. Ja, ja. Da kan vi bruke deg. Siste mann? Det er en av de udødelige bergensene i Oslo. Rolf Nord. Ja, han kjenner jeg forresten. Du har jo arrangert musikk i årekke for kringkastningen, ikke sant? Jo, det har jeg. Drev du arrangert til den tiden også? Der borte i munnspilltiden? Ja, vi begynte jo med dette her den gangen vis. Kunne du noter? Ja. Du kunne? Du får liksom etter hvert det. Så skrev jeg for sangkvintetten og orkester og greier, så skrev Lasten for munnspillorkester. Lars Lærvik, Munnspillnummerne.
Og du spiller også med instrument, et eller to eller tre eller fire vel? Ja, det etter som du taler det. Ja. Hovedinstrumentet? Saksofon. Tenor? Og gitar. Og gitar. Ja. Du, ja, dere var altså Kurt og Reidar og Arne Vassem som var vokalister. Ja, altså senere så dannet vi en vokalkvintett bestående av Rolf Nord, Leif Nygaard, Lasse Lervik, Reidar Bø og Kurt Foss. En hel kvintett? Ja. Rankton Larsen skrev blant annet tekster til denne kvintetten. Var det du som gjorde det? Ja, vi måtte jo klare oss selv i den tiden, fordi at vi fikk jo ingen impulser utenifra. Nei, det var under begynnelsen av krigen dette her. Ja, ja. Og til min skyldning så vil jeg si det at denne teksten som de nå skal eventuelt synge, den er 20 år gammel. Ja, vi godtar den innskyldningen, det er all right det. Og her har vi da foretatt en liten trikkinnspilling. Guttene har først laget orkesterinnspilling, og siden sunget vokalkvintett opp på den. Resultatet, eller produktet, sender vi nå. Kurt Foss spiller gitar, Reda Bø slår trommer, Lasse Lervik spiller klarinett, Leif Nygaard bass, Ranton Larsen altsaks, Rolf Nord tenorsaks. Og vokalkvintetten består da av Kurt Foss, Reinar Bø, Lasse Lervik, Leif Nygaard og Rolf Nord som synger Anton Larsens Epletre. Jeg har en frue, hun er et skue, hver man kan like å se. Vil hun spassere, straks er det flere, alle vil helst ta henne med. Sitt deg under et epletre, med kona mi på ditt kne, kona mi på ditt kne. La henne være i fred, na na na, hun skal slett ikke trekke spor til naboens mørke for, da er det nesten jord. Mi er en lekkert ting, man stadig må passe på. Smiler hun der hun går, heftige hjerter slår, da, da, da. Men nu er hun så langt fra meg, jeg kan ikke følge med, så hun får gå i fred. Og du må sikkert passe på at hun ikke i gaten går på hjørnet der i trafikken hvor politikonstabelen står. Nei, hun skal sitte under epletre, men ikke med andre enn meg når jeg er kommet hjem. Passe på at hun ikke i gaten går på hjørnet der i trafikken hvor politikonstablen står. Nei, hun skal sitte under epletre, men ikke med andre enn meg når jeg er kommet hjem. Du, Reidar, ja. Var det du på denne gjengen? Nei, det var nok ikke meg. Det var en som het så mye som Stein Jonsen. Og Stein Jonsen, en som het. Hvorfor sier du når han sitter ved siden av deg? God dag, Stein. God dag, deg. Du, det er jo ingen som behøver å spørre om hvor det har blitt av deg for øvrig.
Alle som er idrettsinteresserte har jo peiling på 4 Norgesmesterskap i diskos og olympiarepresentasjon og det ene med annet. Og at du er ansatt i, er det Friidrettsforbundet eller er det Idrettsforbundet? Nei, jeg er ansatt som idrettskonsulent i Oslo fylke og av fylkesidrettsnemnda i Oslo. Ja, instruktør og sånt. Ja. Du har på en måte fylt mønstre du også da, gjort en av dine hobbies til levebrød. Kan man si. Ja, for du hadde det, du drev med idrett den gangen også, vel? Ja, jeg hadde alltid diskos med når vi var ute og reiste, og dessuten så spilte vi jo alltid fotballkamper med andre lag som passet for vår evne. Vant det? Ja, det gjorde vi jo. 7-0. Vi slo firmamesteren i Danmark med 7-0. Ja, men det er ikke dårlig. Apropos levebrødstein, tjente dere noe på å drive med dette munnspillorkestret? Du mener vel penger, vel? Ja, det var nærmest det jeg tenkte på. Men det gjorde vi nok ikke. Selve nummeret var alltid topplønnet blant artister. Men vi var jo 9 stykker som honorarer skulle deles på, så det ble som regel aldri mer enn 15-20 kroner på hver av oss per dag. Det var da ikke dårlig for guttunger? Nei, da, det var jo bra den gangen, men i dag ser vi kanskje noe annerledes på det, vel? Det var forresten en skatteinspektør. Han trodde visst vi hadde store inntekter. Ja, de flere tror det. Ja, han var bestandig etter oss. Men dette henger vel sammen med at orkestret var veldig i vinden den gangen, og at Reidar Bø i de dagene også var en ivrig reporter. Om en på mer amatørmessig grunnlag. Jaså. Han skrev ofte reisebrev til avisene hjemme, og sørget der alltid å få med gode kritikker, og det ble vel da tolket som gode inntekter. Ja. Du, Stein, du kommer jo stadig bort i ungdom i ditt yrke, ikke sant? Ja, det gjør jo daglig på idrettsbanen og i gymnastikksalen. Så kommer det et forslitt spørsmål igjen da. Hva er ditt inntrykk av dagens ungdom? Ja, den ungdom som vi møter på idrettsbanene og i lagene er alltid med grei ungdom å ha med å gjøre. Og disse har jo funnet sin hobby i klubbliv og idrett. Så det er ingen fare for at den ungdommen du har med å gjøre til daglig kommer ut på skråplanet på noen måte da, og gir stoff til avisenes kriminalspalter? Nei, skal jeg være helt ærlig, så tror jeg at om flere av dagens ungdom kommer med i idretten, enten aktivt eller i administrasjonen, så ville dette kunne bidra til at kriminaliteten ville synke. Bra. Jeg skal huske på at mange av disse ungdommene, de er jo store og sterke karer, som har et visst overskudd som de av utfoldelsetrang, som de antagelig ikke blir av med på annen måte. Så hvis jeg kan få lov å bruke mikrofonen til propaganda, så vil jeg si til all norsk ungdom, begynn med en eller annen form for idrett, ikke bare for hobbyens skyld, men også av rent fysiske årsaker. Menneskekroppen er i ferd med å degenerere på grunn av mekanisering og for høy levestandard. Muskler som før ble brukt å gå med, brukes i dag mer til å tråkke gasspedaler med. Maskiner har også overtatt mye annet kroppsarbeid. Menneskekroppen er skapt for bevegelse, og må derfor beveges. Ja, det var jo en fin appell, og da får vi gjøre Stein Jonsens ord til våre og si til norsk ungdom, begynn med idrett, eller med munnspill. Her er det faktisk en med et ansikt som ikke jeg har sett før i alle fall. Ja, det er Gordon Nord. Gordon Nord? Ja. Det må være bror av Rolf, det da. Ja, og han var liksom maskotten vår, mens vi holdt på å spille. Maskotten, ja, han er jo skikkelig yngre. Er det ikke det? Jo. Ja. Hvor jo, mye yngre? 14 år yngre, meg. 14 år, ja. Han var bare så vidt, han eksisterte bare så vidt den tiden dere drev og spilte da. Men han liksom var liksom med på det der hele tiden likevel. Ja, det var jo faktisk slik at vi hadde jo våre prøver, og det hendte jo ofte at Rolf måtte være barnepike for Gordon. Og det ble jo ikke da noen annen råd enn å ta med Gordon når vi skulle prøve på de forskjellige stedene, så han har jo vokset opp i dette miljøet fra begynnelsen av. Ja, hvordan gikk det da når dere hadde konserter da? Var det ikke barnepikke da? Nei, han var jo nødt til å være med. Ja, vi måtte ta med Gordon på disse konsertene da. Satt han på scenen eller noe sånt da? Ja, han satt der, han, når vi spilte.
Ja, men en sånn baby må jo ha noe stell. Ja, det gjorde vi på den måten at jeg slo 32 takter trommesolo mens Rolf gikk ut og skiftet leier på broren sin. Ja. Og du har tatt med broren din til dette programmet, altså, Rolf. Ja, han spiller trombone. Og siden han har vært vår maskot hele tiden, så var det en selvfølgelig at vi tok han med. Ja. Vi kjøkergutter har nå tenkt å lage et jazzband, og nå har jeg skrevet nummer, når han sier for 4 blåsere og 3 rytme, som heter Crazy Rhythm. Har du mer? Ja, vi har et nummer til, altså. La oss få det, jo. Hva heter det? Lulu. Thank you.
Ja, etter så mye blåsing må vi ha litt sang igjen. Hva sier dere, Kurt og Reidar? Jo, vi har laget musikk til et dikt av Herman Wildenvey, Skipper i land, som vi syns ganske godt om selv, får vi si. Ja, men la oss få den her. Ja, med glede. Bidlebong, bong, bidlebong, bong. En skipper på land er en helt annen mann. En skipper i land, en skipper i land. Skipperen skjønner seg ikke det best på å være på land, men i land er til sjøss. Og der er han kar på sin hatt og sin tørst. Og dette var, og dette var hva man kaller moral som her kommer først. Og ikke som ellers i halen. Billabong, bong, bong, billabong, bong, bong. Det var seg to ulker fra lille sang av, som sjøen begav, som sjøen begav. De var nu for gamle og sjøen for hav. Og så ville da ulkene kjøpe seg gav. Og så har jeg hørt at de solgte sin bad, som de to hadde ført, som de to hadde ført. Og som sjøfolk forresten med smil og med hatt kalte for gyngehesten. Billabong, bong, billabong, bong. For varken så kjøpte de borgen en hest med god attest, med god attest. For aldri i livet no slikt å ha hatt som kversilla galler sotter og spatt. Men det er ikke lett for en sjøens mann. Noe heste vett, noe heste vett har sjelden en skipper og selv på land. Finnes det skjær og klipper? Billabong, bong, bong, billabong, bong, bong. Men skipperne for ikke vidt omkring, for ingenting, for ingenting. Da slottene kom dro de trøstig av sted, og tok mast og anker i høyvognen med. Og var hesten steil gav de masten en klut, og gikk under seil, og gikk under seil. Over bakker og banker og fløy den ut, så kastet de fløksens anker. Billabong, bong, bong, billabong, bong, bong. Og sådan forløp da det landlige stell, fra morgen til kveld, fra morgen til kveld. De krysset og kastet sitt anker ibland, og selv har de sagt det så visst er det sant. Men en vakker dag da de seilte sin hest, gikk det rent over stag, ja rent over stag. I en storm over sjøen og borken det best, strandet på selve sjøen. Billabong, bong, billabong, bong, bong. Nu hviler vi begge med hest og vong i fjerde sång, i fjerde sång. Et røstemt anker, en maste bil, lokker så mange en vandrer dit. Men det ble ingen skrift på den felles grav over deres bedrift, over deres bedrift, som lever i folkegjøne. Og nei, for vi gav oss bare en skippers grøne. Billabong, bong, bong, billabong, bong, bong, billabong, bong, bong, billabong. Bravo, bravo. Bong, bong. Samtidig får vi lov å sende en hilsen til Helene, Jenny, Margrethe, Oddlaug, Rutt, Julie og Sønneve. Det er forbudt. Var det gamle kjæresten i Bergen, eller? Nei, det er alle morene våre. Nå skal dere høre en ting, Karel. Mabel Hopp i Bergen kjøpte i sin tid et sett munnspill til dere, ikke sant? Ja. Fra utlandet. Nå har vi tillatt oss å gjøre det samme, om ikke fra utlandet, så i alle fall et sett nye munnspill. Vi ber håp om at dere kan friske opp kunnskapene såpass at dere kan prestere et nummer nå, 20 år etter. Tror dere det går? Det skulle nok gå. Vi skal gjøre så godt vi kan, da. Vi kan jo forsøke. Jeg foreslår at vi spiller Inne Mood, ja. Inne Mood? Nei, og en grønne. Den var god. Nei, I Love to Whistle. Kan du huske det? I Love to Whistle. Fra den filmen? Den store vi husker best. 100 mannen. Vi prøver. Ja. Vi skal forsøke. Det gjør vi. Okay.
Vi hørte Bergen Munnspillorkester i første program i serien Hvor er det blitt av dem? De som var med var Kurt Foss, Reidar Bø, Rangton Larsen, Birger Loftås, Leif Nygaard, Lars Lervik, Stein Jonsen, Rolf Nord og Gordon Nord, Arne Vassenden og programlederen Otto Nilsen.